Det er veldig hyggelig å være her og høre på alle disse. Before me, there's some people here who don't understand Norwegian so well, I think. Just start off with a little bit of English then. The memories, the ideas, when hearing all these presentations, there's so many things to add on to everything that's been said, but I don't have so much time. So what I thought I'd say to everybody, not just those who don't understand Norwegian so much, is if you want to know about the history of the Norwegian Polar Institute, here are 600 pages, very small written, four pictures, but it's got all the details. And I have said to Jan Gunnar that everyone working here should receive one of these. So don't count that as an advertisement, it's just something to say, you should really read it. Okay, so I'm not going to talk so much about the history of the Institute because it's all in the book. I'm going to talk about some of the people, as some of the presentations before me have done also. I 90 år var jo Polarinstituttet I Oslo-området. Da det flyttet, så var det jo nesten ingen som ble med, som det jeg har nevnt før. Det faktisk bare en av de som var fast ansatt før flyttesaken, som flyttet til Tromsø med den tanken at han skulle bli her. Og det jo Winfried Dahlmann, som dessverre ikke I instituttet lenger. Det som skjer vanligvis I livet man har denne traderingsprosessen, at de eldre forteller de yngre, og de yngre blir eldre, og de forteller de neste, og så videre. Det går sin gang. Man jobber sammen med folk, man får høre fra dem, man lærer fra dem, og så når de ikke der lenger, så kan man sende dette videre til neste. Veldig mye av dette ble selvfølgelig borte. Nå det jo noen som her nå som også var tilknyttet instituttet, men ikke som fast ansatt, men heldigvis så husker de noen av de personene som jeg nå skal fortelle litt om. Og jeg skal faktisk snakke en del om geologene, for de var en veldig stor del av Polarinstituttet gjennom dens historie. Så de fleste som dere ser her, det var den kjekke gruppen som mistet sine elskede jobber den gangen. Og så kan vi legge merke til hvor mange som ikke har skjegg. Og hvorfor sier jeg det? Fordi jeg nå på mandag helt tilfeldig kom over noe skrevet av en herfra. En veldig hyggelig og flink person. Så jeg skal ikke henge ut vedkommende med navn. Men jeg leste dette som vedkommende har sagt til en intervjuer. Og artiklen heter «Må man være en tøff mann for å bli polarforsker?» Og så har vedkommende da sagt blant annet «Det at Polarinstituttet flyttet fra Oslo til Tromsø førte til endringer på godt og vondt». Nå. De gamle skjeggete mennene sluttet, men samtidig ga det muligheten for unge kvinnelige forskere. Så det var de gamle skjeggete mennene jeg skulle snakke litt om, men også noen av disse som sitter her som slett ikke hverken av gamle eller skjeggete. Jeg vil også si at på slutten I Polarinstituttet så var det dette samholdet som på Prestud også var inne på, at vi var en stor familie, det litt sånn klisjéaktig. Og familier, de har jo også sine krangler og uenigheter, men vi holdt veldig godt sammen. Og utrolig nok, på slutten hos oss var sykeværet på 1,3%. Og det helt utrolig i statsapparatet I dag. I 1999, da var direktøren her på Polarinstituttet I Tromsø, veldig stolt av at de hadde nye, unge, entusiastiske forskere og ansatte, og sykefraværet var bare 2,2. Hos oss, som sagt, på slutten der var det 1,3. Jeg jobber hos Riksantikvaren I dag, og de fornøyde med 5,5. Så det sier litt om samholdet og det som faktisk holdt oss gående gjennom en veldig vanskelig tid.
Jeg plukket ut enkelte personer, og det er ikke for å si det andre som ikke har plukket ut, som ikke er så viktige. Det er jo ikke så mye tid her, så en del av dette er faktisk basert på at jeg hadde en fantastisk sesong, feltsesong i 85, hvor jeg hadde anledning til å ta en del bilder. Men dette er et bilde fra Winfried, som viser Tore Gjelsvik, og jeg skulle fortelle hvor sentral han var i Polarinstituttet fra 1960 til 83. Han satt i 23 år som direktør. Jeg trenger jo ikke å si så mye nå, for en del har blitt sagt allerede av folk før meg. Men han hadde jo i tillegg til mye annet, han var jo geolog, men han hadde også den fordelen at han hadde vært prominent i motstandsbevegelsen under krigen, og mange av de andre som var også prominent i bevegelsen, de fikk stillinger rett etter krigen, selvfølgelig. Man tok jo inn de som hadde vist seg på Norges side under krigen, sånn at han hadde dette nettverket også fra krigens tid, folk som satt i stillinger, som det var viktig å ha god kontakt med. Og så gikk han gjennom hele den der, eller mye av den store endringen som var på Svalbard i hans tid. Han studerte faktisk under Adolf Hoel. Han fortalte meg at det bare var cirka en geologstudent i året på universitetet den gangen, og at han var ikke noe særlig på universitetet under krigen. Det er jo til å forstå. Men allikevel så hadde han den direkte kontakten tilbake, sånn denne traderingen som jeg snakker om, som går fra generasjon til generasjon, og har jobbet sammen med de som kjente og hadde jobbet sammen med Hoel og de gamle gutta. Det var ekstra interessant. Så ble Olav Liestøl nevnt, glasiolog. Han var Milorg-medlem under krigen også, motstandsbevegelsen. Og han var visstnok den første nordmann som besøkte Sydpolen etter Amundsen og hans menn. Han bygget opp glasiologifaget i Norge. Og han var også internasjonalt anerkjent. Ja, han etablerte disse massebalansemålingene av breene, sånn som Geir var inne på. Og han arbeidet med permafrost og brei, surges og så videre. Og han hadde over 30 feltsesonger på Svalbard. Så er det vår kjære Sigurd Helle, som veldig mange av dere kjenner. Og så er det to skjeggete, bustete karer som har sneket seg inn på bildet her. Knut Svendsen, som var toktleder i 85. Han ser akkurat likedan ut nå, bortsett fra håret har blitt litt lysere, men ellers helt lik. Og Bjørn Lytskjold, som ikke kunne være her i dag. Og i 85 så var Sigurd med som landmåler, drev med magnetiske målinger og så videre, jordmagnetisme, med en assistent, og vi tenkte på ham som the grand old man, og det var jo så fantastisk at han var i felten, og han var jo gammel, men alt gikk som smurt, og han var jo så bra. Og så tenkte jeg, mens jeg holdt på med dette, hvor gammel var han da? Han var jo 65, og det er jo ganske ungt, egentlig, har jeg kommet frem til nå. Så det var litt av et sjokk å tenke den gang, så det var han gamle mannen, han er jo så flink. Så. Sånn går det med oss. Men han var som veldig mange av de andre, han ble pensjonist, og så fortsatte han å jobbe. Dette var noe som jobben vår var, det var hobby, det var på mange måter livsstil, og det noen av de som ble pensjonist, som kanskje ikke hadde familie eller så mye, og så videre, de bare fortsatte å komme og jobbe. Og i feriene, etter at vi fikk stemplingsur, og så skulle man skulle ta ferier, så fant de ut, ja, da lot de være å stemple inn, de bare kom allikevel og jobbet, men de var ikke stemplet inn, så det ble en slags ferie. Så det var veldig betegnende for mange av disse. De jobbet for instituttet, de jobbet for jobben, de jobbet ikke for seg selv. Torgny Vinje, som mange av dere også kjenner her, isforsker, som var på Norway Station i 56-60. Han var en av de tre, med Sigurd Helle, som ledet Norway Station. Også Jon Stubberud.
Tenkte på en anekdote om Sigurd Helle. Jeg tror det er sant, men han var jo veldig lite sjøsterk, og det var en veldig lang sjøreise ned. De fløy jo ikke sånn som nå. De måtte sitte på båten fra Norge og ned, og han ble veldig sjøsyk. Syntes dette var helt forferdelig. Var der i 3 år, og så skulle båten komme og hente dem tilbake. Men Sør-Afrika skulle kanskje overta stasjonen, og noen kunne kanskje bli der litt lenge for å passe på denne overgangen. Og han stilte seg, du behøver ikke rette på dette, Olav, dette er en anekdote. Han stilte seg velvillig til å bli, fordi han orket ikke sjøreisen tilbake, så han sendte telegram til kona at jeg blir. Og så kom svaret tilbake, du kommer hjem. Ferdig med det. Det var i hvert fall anekdoten. Torgny, han hadde årlige forskningstokter fra 1964 i Framsredet, Grønlandshavet, Barentshavet og var også ved Frans Josefland. Og han hadde tidlig kontakter med Sovjetunionen, som var veldig spesielt og litt vanskelig og uvanlig på den tiden. Og han er også kjent for å ha studert historiske kilder om isutbredelse, som brukes i dag i disse lange seriene. Da Sigurd ble nevnt litt tidligere, det var jo veldig hyggelig, geolog også. Han ble ansatt i 1960 da arbeidsstedet hans, NGU, skulle flyttes til Trondheim. Så han var med på en måte på to sånne flyttinger av arbeidsplassen. Og var ekspedisjonsleder årlig på forskningstokter. Nei, skal vi se. Vi går over hit. Fra 1963 så var han ekspedisjonsleder for de årlige ekspedisjonene. Og så NP på den tiden var ganske enerådende når det gjelder logistikk på Svalbard. Sysselmann hadde heller ikke noe særlig mulighet for å komme seg ut. Det var NP som fikk bruke helikopter først, før Sysselmann fikk den muligheten. Og NP hadde jo båt som var leid. Og var i en ganske spesiell stilling der. Men det kom jo ingen flyplass til Svalbard før i 75, og ingen eget fartøy på instituttet før 81. Så de leide selfangere fra Ålesund stort sett. Og så fant jeg ut hvordan de reiste oppover. For eksempel fikk jeg vite i 1964, direktøren og ca. 30 andre dro med charterfly fra Fornebu til Bodø til Alta. Så tok de buss til Hammerfest, og så gikk de på kullskipet Binni til Longyearbyen, og det tok 3 dager. Det var ikke snakk om, også i min tid stort sett på instituttet, jeg var der i 16 år fra 1982, så fløy man ikke opp og ned til Svalbard, sånn som vi gjør nå. Den gruppen som skulle på feltarbeid dro opp, ble der, og så kom de ned igjen, og så var det ikke noe mer opp og ned, opp og ned. Så Sigurd og helikoptermannskapet, de tok kullskipet Inge 3 fra Bergen, og så kom de tilbake med hydrografskipet HU Sverdrup til Bergen, og så toget til Oslo. Sånn gikk det, og Helge Hornbæk, som var sjøkartleggingsperson hos Polarinstituttet i mange år, han hadde 33 sesonger på Svalbard. Han sa at i hans tid så stilte alle venner og familie og andre opp på jernbanestasjonen i Oslo for å vinke farvel til feltarbeidene den sesongen. Det var en sånn stor evenement som skjedde. Nå kommer og går vi som jojoer opp og ned. Tore Vinsnes, nå kommer jeg over på de andre geologene. Geologi, det er jo basis for det vi vet om og ser foran oss og lærer om ellers når det gjelder landformer, men også flora, fauna, også kulturminner. Hvor man satte opp fangsthyttene, hvor man selvfølgelig hadde mineralutvinningsforsøk og så videre. Alt er avhengig av geologi. Svært viktig. Vinsnes, ja, han var også i Milorg under krigen, og han begynte som feltassistent i 1946. Så da hadde vi hans minner og erfaringer helt tilbake til rett etter krigen.
Og Adolf Hoel, han, selv om han ble avsatt og ikke hadde direkte arbeid innenfor polarsfæren lenge, så holdt han jo på med det trebindsverket Svalbards historie, så lenge han levde. Han døde fra bilulykke, eller ulykke, i 64. Men han kom til observatoriet, til kontoret der, hvis nok helst kom litt etter arbeidstid, for ikke å treffe på for mange. Men han var fortsatt til stede og tilgjengelig. Så Vindsnes, han var 37 år på sommeren på Svalbard, og så var i Antarktis, både som sommergeolog på Norway Station, og så tre ganger på 70-tallet, og så på Bouvetøya i 1966. Og han var radioamatør også, som var litt viktig å sende fra Bouvetøya den gangen. Han kjørte hundeslede i Antarktis for trianguleringsarbeidet, som var viktig for flykartleggingen, og det Sigurd Helle kjørte også hundeslede der. Og det var en av de utsagnene som vi fikk slengt mot oss fra Tromsø under den flyttediskusjonen. Ja, Polarinstituttet i Antarktis bare drev og kjørte hundesleder, og det var jo litt gammeldags. Men det gikk tilbake til en tid før man kunne fare rundt med helikopter og litt mer moderne fartøy, eller kjøretøy. Harold Major, han var kullgeolog, var på instituttet fra 49 til 85, og han påviste blant annet forekomstene i området der gruve 7 og sentralfeltet ved Sveagruva er nå. Han var egentlig på mange måter store norskes geolog. På den tid så var jo staten, Polarinstituttet, Store Norske, veldig ikke sammenfiltret, men de var en del av det det var med norsk aktivitet på Svalbard. Og Major arbeidet nesten bare med å hjelpe kullselskapene på 60- og 70-tallet, inntil Store Norske fikk sin egen geolog. Han sa det sånn at dette var statens penger stort sett, og da skulle han jobbe for statens interesser. Og det geologene skulle gjøre på Polarinstituttet før det, var å passe på at staten fikk tak i eventuelle økonomisk drivverdige geologiske forekomster. Det var svært viktig den gangen. Nå er jo ikke gruvedrift inn lenger. Ota, Yoshihide Ota, som japansk geolog, som kom til Polarinstituttet i 72. Veldig høyt aktet og ansett i Japan. Han har fortsatt et stort nettverk i Japan, som blant andre jeg har hatt nytte av i den AIASC-stillingen jeg har. Han har også veldig mange andre talenter. Han har oversatt de tykke bøkene, Nansens Framover Polhavet, og Clive Hollands tykke katalog over Arctic Explorations and Development, oversatt dem til japansk. Og han er veldig glad i å tegne og male. Han var på den ekspedisjonen til Antarktis som Jan Erling snakket om, med å bygge opp Troll. Og han brukte lage akvareller, eller faktisk i Antarktis, det var jo såpass kaldt der at han måtte lage vodkareller for at ikke vannet skulle fryse. Og det var helt fascinerende å se at han liksom tar og maler. Så fornøyd. Man må ikke kaste bort noe. Audun gjelder. Geologen som dere kanskje har møtt gjennom Geology of Svalbard. En meget nyttig bok. Det var det Olav som nevnte det, man måtte ha hjemler før i tiden. Du måtte ha hjemmel fra departementet eller hvem det var for å ha en ny stilling. Så vi var ikke så veldig mange fast ansatte som hadde stillinger, faste stillinger i 1993. Da det ble bestemt flytting, så var det 47 fast ansatte, men det var nærmere 50
vil si gråstillinger, engasjerte og så videre. Og heldigvis, lykkelig, så ble en del av dem over til det nye instituttet, hvor de fikk faste stillinger. Men det kan man forstå. Otto, som sitter her i dag et eller annet sted, har vært blant gruppen som har trålt Svalbard på kryss og tvers og opp og ned. Kvartær geolog. Så hvis man vil vite noe om et sted på Svalbard, så er det, ja, nå er det ikke så mange av geologene man kan spørre lenge, men i hvert fall Winfried og Otto kan fortelle om de fleste stedene. Og han arbeider videre, han vil ikke gi seg, så han holder nå til på Institutt for geofag på Blindern. Peter Hagevold. Det var vanskelig å få tak i bildet av Peter Hagevold. Han var jo beskjeden mann, men helt utrolig når det gjelder språkkunnskaper. Det var viktig for Polarinstituttet før å ha en som kunne oversette fra russisk. Det var svært viktig. Men det var ikke bare russisk han kunne. Han kunne slavisk og gammelslavisk og kirkeslavisk og nesten alle europeiske språk og you name it. Han kunne det. Helt fantastisk. Jeg er veldig glad i ham. Jeg hadde en periode kontor ved siden av ham, og han var så mild og god. Men av og til kom det gjennom den tynne veggen de verste, saftigste banneord på, jeg vet ikke, russisk eller kirkeslavisk eller hva for noe. Han sa til det verke eller hva da. Og jeg lurte på hva har skjedd nå, og så gikk jeg inn for å se, er det noe galt? Og han hadde et litt sånn bredt ansikt, og brillene sa gjerne her, jeg får dem ikke til å bli her, men han sa veldig ofte med brillene sånn. Og så får jeg bare sånn smil, nei, er det noe galt her da? Nei. Det kan se litt rotete ut der, men kan det det, ja. Helles kontor var det sånn også. Men hvis du gikk til dem og spurte, har du det dokumentet, eller har du noe om det? Så var det gjerne sånn. Vær så god. Så de hadde oversikt. Så han var også en av dem som tok feriene på jobben og fortsatte etter at han ble pensjonist. Vidar Hisdal, som var meteorolog, eller holdt på med meteorologi, data. Han arbeidet opp meteorologidata fra både Mordheim og Norway Station. Og også tiden går. Ok, les boken. Det var meg, ja. Jeg tenkte, sånn så jeg ut i 85. Nå kan du lure deg, vi så bilder av Geir. Han ligner på det, han ligner i dag, men jeg gjør dessverre ikke det. Men sånn var det. Og så siste bildet. Jeg prøvde å dokumentere Polarinstituttets historie, både gjennom den boken, men var også med da vi bygde Troll i 1990 i et lite tremanns filmteam som filmet hele prosessen, og det ble til kinofilm. Og det håper jeg dere har kopi av her. Takk.